Og så blir det ny rekord i år òg. Aldri før har så mange folk gått til Preikestolen som nå i år. Og så smiler de og er glade for den opplevelsen som de får, og tenker kanskje ikke helt på at det er noen som legger til rette for at det skal bli en opplevelse for livet. Dette er Ryfylke Puls spesial Preikestolen. Ryfylke Puls blir presentert i samarbeid med Sparebanken Vest, Eramet Norway Sauda, Statkraft, Ryfylke Trelast, Vestkontroll, Rogaland fylkeskommune og Ryfylkefondet. If you can give a character from 1 to 5, 5 is top level, 1 is not good at all. 8. 8? 8? Okay, you. Oh, 5. Yeah. 5. Why? It's Norway. It's amazing. Ja, der ble jeg telt. Som en av, hvis det hadde vært i fjor, 348 482, var ikke det? Ja, det er korrekt. Det var det i fjor. Det blir mer i år. Hvor mye mer snakker vi om? Det er vondt å si, men jeg tipper rundt 390. Yeah, we go to a lot of places. Like yesterday we were on the other mountain and we had a view on the Preikestolen. So we just love to hike. So we were sleeping near the pulpit rock. You have slept there? Yeah, And wake up this morning? yeah. How was it? That's good. We were expecting better weather because it was quite cloudy, but Ja, vi er en 5 stykk som holder på å jobbe på fulltid med dette. Ikke 100% alle. Og så har vi en 18-20 ungdommer som vi sper på med gjennom hele året. Spesielt nå på sommeren. Hva skulle du gjort uten deg? Ja, det hadde ikke gått uten dem. De er knallflinke. Og de har verdens beste sommerjobb. Ja, jeg er veldig stolt. Veldig kjekt å jobbe her. Og ja, hver dag er jo forskjellig, så det er mye å oppleve og mye inntrykk og nasjonaliteter og sånt. Så veldig kjekt å være med. Perfectos. Maravilloso, maravilloso. Best top in the world. Sí. Ja. Jeg tror vi er enige. De er fra Spania. Doene vaskes 2 ganger i løpet av dagen her, og så har vi jo et annet toalettbygg. Og der har faktisk jeg ansvar for å vaske, så det blir 3 ganger til dagen vasker jeg som oftest. Hvordan syns du det er? Det er jo den verste delen av jobben, men det går fint. Så lenge det ikke er tette doer eller bæsj på kanten. Nei, det er ganske behagelig nå, men jeg hadde jo en liten opplevelse tidligere i dag. Det var en som jeg hadde stengt her nede for det var fullt, så var det en som kjørte forbi den parkeringen oppe. Så skulle jeg ut og stoppe han, og så ga han seg jo ikke da. Så plutselig så kom han ned, og så prøvde jeg å snu han da, og så var han litt bastante, og så fikk jeg jo til å snu han da, og han skulle til å kjøre, og så kommer det en hotellgjest som hadde reservasjon, og de får jo stå her når det er fullt her, uansett, for vi holder jo av til de. Så ser han det da, og tar en U-sving og skriker til meg fraud, og så stopper han jo aldri da, og så ruller han jo inn i kneet mitt, men det gikk jo fint og det var ganske rolig, men det er jo litt sånn, det kommer jo noen sånne opplevelser i løpet av sesongen. You can't just drive into people. But I not drive for here. He wasn't stay here. He told you to turn around and you wouldn't listen. They told you to turn around up there as well. De kaller deg mor her. Er du komfortabel med det begrepet? Ja, det går helt fint. Det er jo ungene mine som kaller de for, vet du. De er jo så flinke og kjekke, og det er helt topp. Veldig godt miljø her. Du, hva er de dummeste spørsmålene du får? Det er mange. Mange spør hvordan været er i dag. Det tenker jeg, det kan jeg jo se selv. Eller få 1000 spørsmål hvor stien begynner, men det er jo ikke så dumt da. For de som er nye. Nei, for klart de glemmer jo å se på skilt da. Så ja. Ja. Ja, det er mange som overser de. Ja. Hallo! Hello, where are you from? Germany. Wie geht's? Mir geht's wunderbar. Ja. Ja, das ist sehr, sehr schön. Ich mache das erstes Mal generell so mit Wandern und ja, finde ich sehr gut, mache ich auch wieder.
Ich bin ein Berliner. Ja, ich bin ein Berliner. Ist ein Berliner. Du bist ein Berliner. Ich bin ein Berliner. Ich Ja, bin ja. in Berlin geboren und aufgewachsen. Wie geht's der Wanderung noch? Wir haben in der Nähe von Odda noch Möglichkeiten und wir wollen auf jeden Fall noch ins Innerdalen. Innerdal. Ja. Kort og godt, trykk 1-5 på en iPad, og de gir beskjed om de er fornøyd eller ikke. Ja, 1-5, hvordan opplevelsen har vært. Ja. Og hva er snittet? Nei, totalopplevelsen, der ligger snittet på 4-5 til 4-6. Veldig bra. Så er det selvfølgelig litt mer ulikt på ulike kriterier, da, men totalopplevelsen, veldig bra. I would say 5. Why? It's probably the best place I've slept in my whole life. Yeah. But why? Because of the views, of course. I would say 5 definitely because of the views and yeah, the atmosphere also very nice here. So despite the bad weather, it was great experience. 4 or 5. Yeah. Yeah, You're not sure? I'm sure. Yeah. 4. Why is it 4? No, because is it so much people, no? It's like I don't like the queue for climb this mountain, but the views are fantastic. I'm from Washington, D.C., but we're from Taiwan. You're from Taiwan? Yeah. Okay. This is your family? Yes, Three of us. friends. Yeah. And we are friends from the university club, Mountain Hiking Club. Hiking club. But they all met when they're in college in Taiwan from a hiking club 40 years ago. Yeah. And now they're still hiking together. And if I ask you to give a character from 1 to 5 of this experience, where 5 is the highest, what you will say then? 10! Why are you? 5 is too low. Oh, yeah. Must we have 10? Try our national snacks right National, here. is it good? Could I taste it? Taste it? National snacks. What is this? Noodles? No. It's like Instant noodle, so but- you don't need to cook it. I can eat it Yes. like this. Is it strong? No. No. You're sure? Yeah. It's like chips. Yeah, exactly. But it's noodle. Yeah. This noodle chips. Taiwan is #1. After Purple Rock. I would give it a 3 because the views are very nice and it's a nice walk, but it's very crowdy. And Okay. that's not so nice, I Too think. much people. Ja. Men de dagene der det er mye kø, merker dere noe på hva de trykker da? Ja, vi kan se det. Ta typisk den dagen det var mest folk i år. Da var det 5811. Da gikk vi inn og så at scoren datt til 4,3 på totalopplevelser. Fortsatt veldig bra. Og så vi at et annet spørsmål som går på opplevd trengsel, det gikk veldig opp. Men det har alltid vist seg gjennom året at det er ikke det at det er mye folk som påvirker totalopplevelsen mest. Det er faktisk dårlig vær. Ja, det har jo vært kjempefint vær i år. Det har vært veldig ymse. Men nå er det fint. You like this view? It's beautiful. It's beautiful. Det er utrolig viktig at vi måler dette, og at vi jobber i henhold til de tilbakemeldingene vi får. Og er i forkant av veksten, sånn at hvis ikke folk her har en god opplevelse, så går det på omdømmet til Preikestolen og Norge som reisemål løs. Så det er det vi må sørge for at det ikke skjer. Madrid? Madrid, are you from Madrid? Yeah. This is better than Madrid. What? This is more beautiful than Madrid. More beautiful, yes. More beautiful, Yes. yeah, of course. Yes, Couldn't be better. beautiful. Beautiful. Det der var ikke vanlig. Nei, det er sjelden vi finner noe, for folk er veldig ryddige og renslige av seg, så det er svært lite som blir liggende igjen. Så er det nesten ikke vits at du går? Ja, jeg tror det er viktig å gå i tilfelle det er noe, for klarer du å holde det rent, så blir det vanskeligere å begynne å hive for folk flest. Hvor ofte går du? En gang i uka, 2 hvis det er spesielt. Hele året? Hele året, ja. And you are clever. The garbage, not thrown away. No, definitely not. We have to care about our planet, right? So. Ja. Har du advart noen som du ser mot å gå? Noen med høye hæler eller veldig dårlige klær har jeg sagt ifra til. Og når det er veldig dårlig vær, så fraråder vi av og til å gå. Hvis det er lyn og torden og mye vind og regn. And we have traveled all the way from the United States and you are going to stop us. Hva sier de da? Ja, den har jeg ofte, men de går som oftest uansett. Selv om vi rådner granter. Men
Det får være deres valg, tenker jeg. Was it difficult? Why? You have good shoes. No, they aren't good. they- I just fell 2 times. From hello. Hey, where are you from? España. España. Hasta la vista. Yeah. Laughed at me when I fall. They laughed when you fall. Did you laugh when she fall? Hey, you Spanish guy. Come here. This is not. Did you laugh when that lady from Germany fall? No. Are you sure? Yes. Yeah. Look into that camera and say, I didn't laugh. I didn't laugh. You didn't laugh? I didn't laugh. And He lied. He lied? Yeah. Sorry. Typical Spanish people. Yeah. But if I ask you to describe this straw with a character from 1 to 5, where 5 is best and 1 is not good at all. 4, I 4? think. If there was a lift, I would say 5. Okay. And for you? Me, it's 5. I love Norway. And you don't need a lift? No. No. If I have to climb, Yeah. I would do it for that view. I don't know. I like it. Folk fra Norge, hjelp! Ja. Jeg har ikke truffet noen fra Norge. fra Jørpeland. Er du fra Jørpeland? Ja. Er du òg? Ja, jeg er fra Jørpeland. Men vi har en dansk gjest med oss. Ellers hadde vi kanskje ikke tatt turen i dag. Det er jo så grassat med folk. Ja. Himmel, har vi gått i kø. Der oppe står de i kø for å ta bilde. Og det har vi jo aldri opplevd før. Og der er vi en danske. Han er en dansk. Hvorfor kommer du her? Jamen, det er fordi, jeg er kommet her igennem 50 år. Jeg har været på ferie i 70-tallet. 50, det er 50. Ja, 50. Ja. Forlåt. Og i 71 var første gang, jeg var på prædikestolen. 71? Hvor mye folk var det som gikk da? Der var ingen folk her. Nei. Der kom vi helt alene herop. De spør jo de som går her om totalopplevelsen fra 1 til 5, der 5 er høyest, 1 er lavest. Hva vil du si? 5. 5? Ja, 5. Ja, jeg kommer her kun 5. Ja. 5 danske flag. 5. Bør folk betale for å gå her? Nei, i Norge så er det gratis å gå i norsk natur, og det tror jeg det skal fortsette å være. De skal få lov å komme og nyte vår natur helt gratis. De betaler for parkering, og det er nok. Men jeg regner med at du har betalt parkeringen for han i dag? Ja, selvfølgelig. Ja. Men hun er velkommen i Danmark. Ja. Så betaler jeg parkeringen der. Nå er det vel noen som lurer litt på om de skal inn eller noe sånt, for de ser gjerne det skiltet de ikke løper overnatte her, for eksempel, spesielt bobilene da. Så da står de og lurer litt. Men nei, det ser ut som det går fint dette. Det ble bare litt sånn. Ja, for det er ikke lov å overnatte her? Nei, det er strengt forbudt. Bobil har ikke lov å overnatte, for da er det fullt når vi kommer i morgen, og da ligger vi jo helt bak på utgangspunktet, så det går ikke. Vi er veldig strenge på det, så vi er oppe her på kveldene og jager de vekk. Ja, så det er folk som prøver seg? Og hele tiden, ja. Jeg tror de har en sånn nettside for bobiler, så de skriver at du kan gjøre sånn og sånn, for vi har funnet ut av det, så vi enda ser liksom hva de skriver og sånn da, så ja. For de så ikke skiltet som sto der? Nei, der står jo et her lenger borte, og et kjempedigert et, men det pleier de gjerne å parkere rett fram forbi, sånn at ingen andre helst skal se det. Du, hva er Preikestol-turister litt sånn lurende av seg? Stort sett så er folk veldig greie, men det er jo noen da som prøver seg hele tiden. Ja, hva annet gjør de for noe? De tar jo med seg alt så løst. Hva? Ja, du så jo der borte med de spørreundersøkelsen, der har de tatt alle laderne, og det gjør de hele tiden, så vi kjøper jo nytt hele veien på det. Og hvis det er en løs tappekran eller noe, så alt tar de. Så vi må ha sånn helt elektrisk alt, sånn at ingen kan ta noe løst, liksom. Så er det 20 kjeltringer som kommer her? Nei, det er jo ikke det da, men det er jo alltid noen sånn rådnegg blant oss, så de er jo her da, for å si det sånn. Men du har holdt på her i 30 år, og du er ikke redd for å gi beskjed? Nei, jeg blir jo bare verre og verre det eldre jeg blir, så jeg er jo ikke helt god da, men det går fint. Det ender som regel med et smil til slutt da, så. Ok, Arne. Hvor mange ganger har du gått ned denne stien her? Jeg kan ikke gi deg et tall på det, for her har jeg nok gått mange 100 ganger faktisk. I sommer, vinter, regn, torden, natt, dag. Ja, til alle døgnets tider. Det går litt lettere å gå nå, for det er som regel med båre her. Det er som regel med et bårelag, ja. Ei båre høres jo nokså enkelt ut, men
et oppdrag her oppe i stien krever et fullt bårelag. Da må gå 6 mann på ei båre til hver tid, så vi kan ha mellom 6 og 12 personer på et bårelag. Vi har hørt så mange historier om de som går i høye hæler, og de som trør over, og de som ikke skulle gått, og alt det samme sånn. Er det en forskjell på nå kontra for 15 år siden, da du begynte med dette her? Ja, det er en markant forskjell. Folk er flinke. Det går mye mer folk nå enn det gjorde for 15 år siden. Men sånn skademessig så er det omtrent like mye skader. Så det forteller jo en ting. Folk har bedre utstyr, og de er bedre informert om hva de kommer til. Ja, jobben er enklere i dag, vil jeg si. Vi har bedre utstyr, og så har stiftelsen gjort en vanvittig god jobb med utbedring av sti. For før så har vi gått og vasket i sorpa, og vi har ikke alltid funnet stien, rett og slett. Mens nå holder folk seg på denne stien. De får tydelige beskjed når de forlater stien, så vi leter jo mye mindre nå enn vi gjorde før. Hender det at folk kommer til deg etterpå og sier thank you for this experience? Ja, hele tiden. Hvis jeg sitter her, og jeg er jo god og tattler da, så jeg drøser jo med veldig mange, og de bare skrøyder og leder vel hele tiden. Og nå skal jeg plomme. Du snakker norsk? Jeg snakker norsk, ja. Snakker du også norsk? Ikke så mye. Where are you from? Brazil. Brazil! Sambaen er løs her. Men altså, du er guide? Yes, we are. You are guide? Yes. Is it Brazilian friends here? No. No? No, there are no Brazilians today here, I think. Our guests are British, most of them. Right? Excuse me. Where are you from? Brazil. Brazil? Yes. And why do you come here? My brother-in-law lives here. Yeah? Yeah, and well, we're here for the first time. Yeah, and you're in Yeah, love with her? my wife. Yeah, we are wife. Yeah. And you're from Brazil as well? Yeah, I am. Okay. So what are you? Why are you standing in this queue? To take a picture. To take a picture. Yeah. In this beautiful landscape. Yeah. Yeah. You don't have this landscape in Brazil. No, we don't. No. We have our landscapes, but this is unique. I just came here. I came up here, so I was like, well, Now that I'm here. I'll take a picture. Yeah. But Yeah. So you will hold her hand then? Oh yes. Yeah. Forever. Forever. Yeah. Promise. Yeah. In all heights. In all heights. In all heights. Jeg passer på bygg, stier, veier, vann, kloakk. Alt teknisk utstyr. Sørger for at det sviver, med andre ord? Sørger for at det sviver, ja. Og så har du kollegaer som står i bresjen og sier nå kan det bli 390 000, i 2030 kan det bli 500 000. Sier du hold igjen nå, eller hva gjør du? Nei, det nytter ikke å holde igjen det her. Men vi setter jo opp planer for hva vi skal gjøre. Må jo prøve å være i forkant. Nå i vinter har vi bygd nytt servicebygg oppe på Muslimyra. Det er jo stort. Men akkurat nå er det rikeslikt, men hvis vi skal bygge for fremtiden, så må vi være litt føre var. Hva er fremtiden, tror du? Nei, det blir i hvert fall mer og mer, og døgnet blir brukt mer, og året blir brukt mer. Så vi har, det blir mer folk. Really nice. We appreciate, and it's nice to bring the guests and tell a little bit about. They are very excited. Always when they come up, they are like, wow, it's really amazing. Nei, området tåler mye, men det som er viktig er hva opplevelsen til folk tåler. Og der er det en begrensning, tror vi. Vi tror at 6000 per dag bør holde hvis det er spredt utover hele dagen. Så i dag så er vi oppe her med britiske-amerikanske cruisegjester. Okay. Så de er på tur her, og så drar de hjem etter middag. Ja, og så har du gått her mange ganger før. Hvordan er disse her? Varierende. Alle kommer seg ikke opp? Sannsynligvis ikke. Nei. Før så var vi nok litt sånn at det var egentlig bare å lappe de sammen, som vi sier på godt norsk. I dag så er det mer pasientbehandling. Mye bedre samarbeid med helse og en høyere kvalifiserte mannskaper på pasientbehandling. Du òg vet at Norsk Folkehjelp Strand og Forsand har reddet liv? Ja, mange liv. Helt garantert, det vet jeg med hånda på hjertet. From Tenerife. From Tenerife? But why are you here? In holidays. Yeah. With your family? Yes. Yeah.
What do you think about Preikestolen? Beautiful. Beautiful, yeah. Ryfylke Puls ble presentert i samarbeid med Sparebanken Vest, Eramet Norway Sauda, Statkraft, Ryfylke Trelast, Westcontrol, Rogaland fylkeskommune og Ryfylkefondet.